Hjertelig velkommen til Norges største Eurovision-forspill. Nå det bare en ukes tid til Margaret Berger skal kjempe, danse og synge på vegne av Norge i den andre semifinalen i Eurovision Song Contest. Målet jo å komme seg videre til finalen, og i kveld skal vi se på hvilken motstand hun kan møte der. 10 låter skal rises og roses av vårt fantastiske musikkpanel, bestående av NRKs Grand Prix-sjef Vivi Stenberg, P3-programleder og Grand Prix-entusiast Ronny Brede Aase, Grand Prix-legende Elisabeth Andreasen, artist og tidligere Grand Prix-vinner Didrik Solli Tangen, motefilm- og glitterekspert Ingeborg Heldal og trommisen fra Datarock Tarjei Strøm. Denne gjengen skal dele ut poeng til låtene fra 1 til 12 poeng. Og til slutt i kveld sitter vi igjen med en favoritt som ifølge denne gjengen har best vinnersjanser. Men først skal vi minne oss selv på hva slags konkurranse dette For det jo ikke en hvilken som helst musikkonkurranse. Her alt lov, og jo større, jo bedre. Vi starter i vårt naboland, det lystige landet Finland. Nei, du hører at ikke det stemmer. Men likevel, det de satser på i år. Det lett, gøyalt og up-tempo. Finland lanserer en ny form for tvangsbryllup, så her det bare å la seg inspirere single og gifteklare damer. Dette Krista med Marry Me. Didrik, liker du det? Jeg synes det fint, men jeg litt med på Ronny sitt lag, fordi at jeg tenker at når jeg hører sangen, så tenker jeg, ja, den fin, men jeg setter heller på Hey soul sister, hey that mister, mister. Ikke sant? Jeg setter heller på det. Så jeg tror ikke det blir like fint på scenen, på samme måte, så det blir spennende å se hvordan det går. Men, ok. Didrik? Den midt på 3 låt, 6. Oi, oi! Vi går hardt ut i starten, og Finland starter med 52 poeng og ligger da selvfølgelig i toppen. Nå skal vi til Malta, og Malta satser på sjangeren Easy Listening Story Pop. Jeg vet at ikke det en sjanger, men det var det nærmeste jeg kom. Du skal være rimelig sur i grunntonen for å ikke bli litt glad av denne sangen her. Dette Gianluca med Tomorrow. Hva synes du, Didrik? Nei, så det inn og ut av øra, men ikke noe annet sted, for å si det sånn. Så Nå han i gang igjen. Det noe med... Nei, det en catchy låt, men det kommer sikkert til å bli god stemning i salen, da. Siden jeg så glad i jakt og fiske, så smeller jeg opp til 6. Malta kommer foreløpig på en andreplass med 48 poeng, like under Krista fra Finland. Hvis du hverken liker trommer eller bulgarsk folkemusikk, så dette punktet du skal ta deg en tur på kjøkkenet. Elitsa og Stojan representerte Bulgaria i 2007, og endte da på en 5. plass. Den beste plasseringen til Bulgaria noensinne. Klarer de å gjenta suksessen? Dette Bulgaria, Elitsa, Todorva og Stojan Jakunlov med Saul Championi.
så mye inntrykk at jeg hører ikke at det en låt her. Kan du nynne låta? Jeg tror Ronny kan. Ja, det tror jeg. Sånn var det. Det var omtrent sånn. Instant hit. Ok, det en melodi der inne. I rest my case. Didrik? Du, jeg havner på en 4. Bulgaria ligger da på en tredjeplass med 42 poeng, men det ganske jevnt i toppen nå, så det ikke dårlig. Vi skal til Island, og det synges på islandsk, og da merker jeg at jeg blir litt irritert, for det høres jo helt norsk ut, men allikevel så skjønner jeg absolutt ingenting. Vi skal selvfølgelig til våre kjære naboer langt ute i havet. Dette Eyþór Ingi med Egalif. Kannski opnast farar gáttir himins Yfir flæðir fegurst ástin Úr umvefur mig Didrik, hva synes du? Ingen mening med noen ting. Jeg fatter ikke, men låta, kjempebra. Hvor mange poeng for låta, først og fremst? Det noe poeng? Det noe poeng? Ja, låta får 8 poeng av meg. Det gjør at Island ligger da på en siste plass blant de låtene vi har hørt så langt, med 40 poeng. Finland og Krista ligger på førsteplass. Men nå skal vi til Hellas. Og den gruppen vi nå skal få se synger en musikkstil som kalles rebetiko. Det en miks av folkemusikk fra innlandet og de greske øyer. Tusen takk til Google og Wikipedia for den informasjonen. Her kommer 6 menn i skjørt. En ikke uvanlig mannlig bekledning når det gjelder Eurovision Song Contest. Dette Cosa Mostra med Alcohol is Free. Didrik, du frelst av Hellas sitt bidrag? Fått med seg Super Mario, så jeg. Hvor han liksom starter med at han kommer bort med kniv og bare har du lyst på en betta, eller? Fyrer den kniven opp i trynet på det, liksom. Og det litt sånn, det en kul låt som jeg tror kan bli morsom med alkohol. Så der har vi jo nok en sånn tråd vi kan trekke. Didrik? Låta bra, jeg gir 7. 7 poeng. Du klarte ikke redde gutta i kilt. Hellas ligger foreløpig helt nederst med 37 poeng, like under Island. Etter gratis alkohol kommer dagen derpå med mange lengsler. Lengsel etter pizza, eller kjærlighet som det israelske bidraget handler om. Her har vokalisten tatt i bruk et eldgammelt stylingtriks. Kraftig brilleinnfatning for å ta fokus vekk fra utringningen. Om det funker, det gjenstår å se. Dette I hvert fall Moran med Only for Him. בימים אשמור מבט חם ועוטף עוד מנסה פניו בשקט ללטף כמה דמעות חלפו וכמה נשארו כמה תקוות נבנו וכמה נשברו רק בשבילו אוכל לשכוח את הכל ובזכותו אמצע בחושך את האור רק בשבילו תיתון התשובות לשאלות רק בשבילו אוכל לשכוח את הכל ובזכותו אמצע בחושך את האור רק בשבילו אלך Didrik, funka brilletrikset? La du merke til at hun hadde litt utringning? Den var lang! Det var langt ned! Under det overhengen der så tror jeg du får plass til både Tippex og penn, for å si det sånn. Men igjen, en fin låt.
Didrik, hvor mange poeng vil du gi til Israel? Jeg gir 3 poeng, og så gir jeg 1 poeng minus fordi at de har vært så slurvete med stylingen. Så 2 poeng. Synker Israel helt under Island og Hellas. De har da 15 poeng, og Finland troner fremdeles med 52 poeng. Vi skal til Armenia. Og om du vurderer å gro skjegg eller bart, men er litt usikker på hvilken look du skal gå for, så ville jeg fulgt veldig, veldig godt med nå. Fordi Armenias musikkvideo fungerer som en skjegg- og bartemeny. Her er alle stiler representert. Dette er kule rockegutter som synger om det kule rockegutter pleier å gjøre. Miljøvern og sånt. Dette er The Dorians med Lonely Planet. Til Michael Jackson og Earth Song. Det er bra. Så de har prøvd litt som noe sånt, men det funker ikke i det hele tatt. Nei. Så, nei. Hva med deg? Du er jo hele Norges miljøvernkonge. Er dette mer opp i din gate? Nei, ikke i det hele tatt. Det treffer meg dårlig. Litt som et spark i balla, egentlig. Det er fryktelig. Jeg blir litt sånn uvel og tenker at herregud, hva er dette her for noe? Det eneste jeg fikk ut av den låta, det var egentlig at jeg tenkte sånn Lonely Planet, hva var det for noe igjen? Ja, det er noen reisegreier. Ja, stemmer det. Det skal jeg gå inn og sjekke. Det husker jeg det var et eller annet. Så da gikk jeg på internett og sjekket ut det. Så jeg fikk jo liksom en liten oppdatering på hva Lonely Planet var for noe egentlig. Men låta ga meg ingenting. Nei. De får Dorians, de får 1 poeng for låta, og så får de 1 poeng fordi at jeg faktisk fikk en liten oppdatering på Lonely Planet. Det skal de ha. 2 poeng. Ja. Dere har klart å senke Armenia ned i bånn med 13 poeng. Nå kommer et bidrag på ungarsk, og som alle vet er ikke ungarsk verdens enkleste språk, men heldigvis så følger teksten med på ungarsk. Dette er by Alex med Kedvezem. Synes du ble litt sånn urolig nå? Men i hvert fall det er en låt som jeg er enig med Ronny og Bettan. Den er behagelig. Men i hvert fall, ja. 4 poeng. 4 poeng. Mobbeofferet fra Ungarn er foreløpig på en 6. plass med 35 poeng. På toppen er fremdeles Krista fra Finland, og helt nede i bånn så er de miljøvennlige rockerne fra Armenia med 13 poeng. Nå skal vi fra Ungars beskjedenhet til fullt trøndersk trøkk. Det er klart for Norge og Margaret Berger. Norge er tippet høyt oppe av bokmakerne, og for en gangs skyld ikke bare av de norske bokmakerne. Dette er selvfølgelig Margaret Berger med I Feed You My Love. Didrik, er du stolt? Veldig stolt, og det er veldig bra. Det er bare å håpe på at det ikke blir for mange forandringer. Jeg vil se det jeg så nå i Malmö, så jeg håper ikke at delegasjonen skal inn og prøve å gjøre noen ting bedre enn det det er. Dette her er topp, det er det vi har sendt videre. Dette vil jeg se i Malmö. Enig. Det blir 12! 12 poeng til Margaret. Ja, lett 12 poeng. Det er helt fantastisk. Oi. Elsker meg. Her er kvalitet. Da ligger foreløpig Norge på en med 72 poeng. Hun har håvet inn 12-poengere fra hele panelet. Armenia ligger på bånn med 13 poeng. Vi er stolte og glade, og ikke partiske i det hele tatt. Nei. Det er så bra. Det er jo så bra. Det er jo det. Ja, det er det.
Etter at Margaret Berger har matet oss med sin kjærlighet, det Albania sin tur. De synger om å finne sin identitet og tilhørighet. Men jeg må si jeg litt usikker på om de finner den på den albanske byggeplassen de leter på i videoen. Dette Adrian Lungayai med Identity. Blir det? Didrik, har du bestemt deg? Skal vi se. Jeg må se litt notat. Gåsutfaktor. Nei, det var Margaret Berger. Det er en veldig fin låt å ha etter Margaret. Det en veldig sånn låt som man bare tenker at ja vel. Snart det ferdig. Som Ronny sier, jeg stikker ut og henter meg en pils i kjøleskapet, og så drekker jeg opp den mens den låta sånn at jeg har noe å gjøre da. Ja. Så, de får 2 poeng for at de prøver. Og så får de et oppmøtepoeng. Ok, da klarte Albania å klatre seg opp til en 8. plass. Da har vi vært gjennom kveldens 10 låter, og foreløpig så ligger Norge i ledelsen. Med hele 72 poeng. Men hvem som vinner ifølge panelet vårt vet vi ikke før på mandag, fordi da vi tilbake med de siste låtene i årets konkurranse. Og i likhet med alle hitter i Norge, så stiller vi med et lekkert panel. Vi ses på mandag!